kampen skal vi faen ikke tape. Hvert eneste minutt vi skal kjempe sammen. Krige for hverandre, gutta. Vi spiller med flagg på Brussel, og vi sa at vi fortjener å være det. Hver eneste duell skal vinnes. Yes! Det er flere som er på benk som vil ta plassen deres. Dere skal vise at dere fortjener å spille, uansett. Men gutta. Da er det duket for landskamp. Her kommer de norske gutta. Vi skal rett og slett følge våre ferskeste landslagsspillere i aksjon. Norges mest håpefulle. Dette blir ekstremt tøft. Nå starter ferden. Det er dere som skal prestere for Norge i årene som kommer, både på aldersbestemt og etter hvert også forhåpentligvis en del av dere på A-landslaget. Alle vil jo ha den plassen du også vil ha på landslaget. Alle har lyst til å være best hele tiden. Det er ganske stort å få være der, men samtidig så vet du at du må nødt til å prestere, og du kan ikke bare gå rundt og nyte oppholdet. Om ikke lenge så skal 2003-erne spille sine første landskamper. Mange av dere har lyst til å være med der. Det er jo en landslagsplass det slåss om, og det klinger ganske bra med landslagsplass. Draktene ligger der, og så kommer dere ut. Det er nå det begynner. Det er 15 000 spillere som spiller fotball i alderskullet. Det er i snitt 1-2 spillere per alderskull som blir en A-landslagsspiller. Så for å bli A-landslagsspiller så må du være den beste i ditt kull. Og er et godt kull så kanskje du holder å være blant de to, men så trangt er nåløyet da. Uansett hva statistikken viser at det er en som blir, eller to, eller tre, eller ti. Uansett så bare prøver jeg å gjøre jobben min da, for å bli landslagsspiller. Du må forberede deg godt til trening og kamp for å være med i det rotteracet som foregår innpå der. Den halvannen timen du trener, så er det fiender. Mye av grunnen til at jeg tror at jeg har kommet så langt som jeg gjør nå, det er egentlig mye lek med ball. Jeg var mye på banen helt siden jeg fikk lov å sykle opp. Da var jeg vel en 8 år. Da var vi på banen 5 ganger i uka i 2 timer. Og bare lekte med ball sammen med gutta, egentlig. Første gangen jeg skjønte at jeg selv var skikkelig god, eller begynte å bli veldig god. Det var da jeg vant bestemannsprisen på bylagscupen i Larvik. Da var jeg veldig stolt, og da skjønte jeg at jeg kunne bli ganske god. Pappa er viktig når det kommer til fotball. Pappa har vært trener nå helt til i fjor, og pushet meg videre, lagd kveldsmat, lagd middag. Det er alltid gøy når han sier at jeg spiller bra. For da vet jeg selv at okay, det er jo han som er viktigst for meg å imponere. Hva som motiverer meg? Det er jo det at det er veldig, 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 veldig gøy å spille fotball. Og at jeg har lyst til å tjene penger på det og slippe å jobbe vanlig og kjedelig som alle andre. Og skape et navn, at folk vet hvem Martin Fjell er. Du er enda litt snill pike. Ta klinkene her når du har kontroll på. Men jeg vil se litt trøkk i deg, gutta. Tørre utfordrere, sett opp 2-1. Vær bestemt. Vær direkte i det vi gjør. Husk å komme og snakke om, boys! Han satt det, Nico. Han vil ha den ballen i morgen, og det vil jeg se av dere i dag. Å komme enda litt tettere og gi enda mer juling i duelspillet. Det skal være jævla vondt å spille mot dere, gutter. Det er litt blåmerker av det. Drømmen min må vel være å spille i Premier League.
Og da helst for Manchester United, for det er favorittlaget mitt. Ellers så litt mer realistiske, så kanskje A-laget til HFK eller Tippeligaen. Og kanskje A-landslaget. Bra tengel! Bra. Det skjer veldig mye i familien vår. Enten jeg er på fotballtrening, og begge søstrene mine spiller fotball og håndball. Pappa trener dem, mamma trener dem. Vi får ikke tid til så mye i helgene og ellers i hverdagen. Da. Han er bare 5 år, men er likevel en av Ålesunds største supportere. Jeg elsker HFK! Noah Tengel, som er sønn til HFK-spiller Trond Fredriksen. Trond Fredriksen sendte sunnmøringene ledelsen. Akkurat slik Fredriksen gjorde mot Lillestrøm i fjor. Vi så jo ganske tidlig at han har den viktigste ferdigheten for å kunne bli god. Altså den interessen på fotball, den indre drivkraften som skal til for å kunne bli god. Vi ser etter spillere som trener mye, som er dønt til stede i det de holder på med ute på banen, som pusher grenser, utfordrer seg selv, og spillere som er nysgjerrige og reflekterte rundt egen utvikling. Vi vil ha med oss de gutta som elsker dette spillet. Jeg gikk og tenkte på det hele dagen, på når det kom uttaket, og om det ble tatt ut. Det hadde betydd utrolig mye. Det er noe jeg har jobbet for i veldig, veldig, veldig mange år. Hva skjer hvis ikke du blir tatt ut til? Hæ? Jeg vet ikke. Finner du det? Ja. Er det tatt ut? Jeg vet ikke. Finner du det nå da? Jeg ble ikke tatt ut. Ble du ikke? Nei. Hva du tenker da? Skuffa. Ja, men det er en sjanse neste gang. Tenker jeg at nå er jeg ikke god nok, nå blir ikke jeg god fotballspiller. Så fikk jeg vite at jeg også ikke var tatt ut da. Når uttaket kom, så sa jeg til meg, Martin, du er forbannet, Reva. Du er dritt, ikke sant? Det er jo, du kjenner det i magen og kjenner det i topplokket at du begynner å svette, og det er ikke noe gøy. Større skuffelse har jeg aldri vært med på, liksom. Noe mer? De som ikke blir tatt ut, blir ikke tatt ut. Det må de håndtere. Hvis du ikke klarer å håndtere det, da blir du ikke toppspiller. Du må håndtere det, selv om det kan være vondt og skuffende. Så det er jo det som er fotball, og jo høyere opp du kommer, jo mer ekskluderende er fotball. Og det er langt flere som ikke blir tatt ut, som blir tatt ut. Etter hvert så klarte jeg å få det til å bli positivt med å jobbe videre, da. Og jobbe til neste uttak.
Se fremover. Ja. Bruk det til noe det negative, hvis du kan kalle det negativt, til noe positivt. Mm. Kan, du kan kalle det negativt, ja. Ja. Og... Kjøre på videre, trene hardere. Ja. Skuffa er jeg, men... Se fremover. Ja, snu om på det. Allerede begynte å se fremover. Ja da. Nå er jeg jo selvfølgelig irritert på de trenerne som har tatt ut det laget. Så da, motivasjonen er jo da å vise dem at jeg faktisk er god nok for å være med på det laget. Det har kommet et forfall. Det har det, ja. Ja. Så det betyr at du er inne. Så du må gjøre det klart til din første landslagssamling. Jeg ble litt overrasket nå, bare. Ja. Jeg var jo... Nå ble jeg glad. Nå ble du glad? Ja, jeg ble glad nå. Ja, det var bra. Jeg var litt sjokka. Ja, hva synes du om det er, Martin? Nei, kan du stoppe. Som 16-åring var jeg på en uttaksleir i Sandefjord, og før siste match hadde jeg fått beskjed om at jeg egentlig var med da. Jeg var klar, men på den siste kampen så skulle jeg ut og ta en ball, et gjennomspill, og så var det den berømte keeper Tua. Ballen treffet Tua, og så spratt han over armene mine, og så skåret de, og så kom jeg ikke med likevel. Cool i slag i trynet, ass. Men samtidig så er det et eller annet med sånne greier som gjerne gjør deg, du trenger av til det. Så da ble jeg bare enda mer forbannet, og trente enda litt hardere, og så kom jeg med året etterpå i stedet. Det er mange som hadde gnaget deg seg venstrehånden for å oppleve det dere skal oppleve nå, altså. Dere er her fordi dere er Norges beste fotballspillere. Skal vi ta det med, gutter? Ja! Ja!